Politikontoret på Hvaler Fredrikstad har så langt mottatt 5 henvendelser, men ikke en eneste anmeldelse. I Meråker kommune i Trøndelag så har det lokale politikontoret mottatt 2-3 anmeldelser hittil i år, anslår politiinspektøren der. Begge disse politikontorene og 18 andre ble gjenåpnet sommeren 2023 som følge av Senterpartiets valgløfter, og de leverte i regjering. Sigve Bolstad, statssekretær i Senterpartiet i Justisdepartementet. Hvorfor holde disse kontorene i live? Dere prøvde, dere fikk dem opp å stå, men så viser det seg at det er fryktelig få som kommer innom. Altså, ta litt historikk. Det er ikke mange år siden det ble lagt ned 125 steder, bare for å sette litt i perspektiv med reåpningen av 20. Nei, altså, politiets viktigste oppgave er å sørge for ro, orden og trygghet. Og det skal man gjøre i hele landet. Selv så satt jeg som politistasjonssjef på Manglerud politistasjon og var med på å åpne politiposten på Mortensrud. Det var etterlengta, det var ettersport, og det har vært en stor suksess når man prater med politiledere og andre der, også politimesteren. Men den på Hvaler er tydeligvis ikke verken etterlengtet eller ettersport, da? Altså, det som, altså, hele hensikten er ikke at du skal sitte stand-by bak en skranke. Det du skal være en naturlig integrert del av et samfunn og virke. Det er ingenting som virker bedre en ansikt til ansikt i forhold til tilliten. Viktigste virkemidlet til norsk politi er tillit. Så derfor så går vi ut, og så har vi fått på plass alle disse 20 tjenestestedene, og hele hensikten er at det skal være politi der folk bor, og at man skal være en naturlig og integrert del av samfunnet. Det er hele tankegangen. Så det er en ting til som er verdt å merke seg. Dette er øremerket midler til dette formålet, så det får ingen konsekvenser av betydning for de øvrige gjøremålene. Nei, men det kunne gått til Mortensrud, hvor det tydeligvis er stor etterspørsel, da. Ja, nå er det jo bevilget flere milliarder kroner ekstra til norsk politi i forhold til de politifaglige rådene som har kommet. Så dagens regjering leverer. Henrik Asheim, nestleder i Høyre. Dere la ned altså godt over 100 politikontor da dere satt i regjering, og så kommer det 5 til. Kan det ikke være nettopp fordi de lykkes, da, som gjør at det ikke blir noen anmeldelser? Nei, det tror jeg ikke er forklaringen, at det ikke er noen kriminalitet lenger fordi man har bygget et kontor. Altså, statssekretæren her sa at man skal ikke sitte bak en skranke, man skal være ute blant folk. Det er jo det politiet også sier, derfor de er mot å opprettholde disse kontorene, for hvis du oppretter et kontor, så må jo noen sitte bak den skranken da. Og dette skjer jo samtidig som denne regjeringen har altså redusert antallet politistillinger i Norge. Det har vært færre politifolk på jobb, samtidig som du oppretter flere kontorer som folk da må bemanne i stedet for å være ute. Og konsekvensen av det er jo at politiet selv sier at de nå har mindre ressurser til for eksempel å drive med forebygging. Klart, hvis du både mangler folk og binder opp ressurser på den typen ting som regjeringen har tvunget dem til å gjøre, så betyr det at du har mindre folk til for eksempel å forebygge, da må de gjøre det som de må gjøre, nemlig å løse kriminalitet som allerede har skjedd, for eksempel. Så derfor så er dette en fallitterklæring, og jeg skulle bare ønske at Senterpartiet i regjering, selv med Senterpartiets løfter i 2021, kunne si dette ble feil, nå gir vi en større frihet til politiet, så gir vi dem flere politistillinger, men hvis man står låst fast i at dette skal være systemet, så betyr det mindre trygghet, mindre evne til å bekjempe kriminalitet. Det er ikke min påstand, det er politiets egen påstand. Så hva med å ta bort øremerkingen, så kan politiet fordele de ressursene der de finner det mest tjenlig? Nå har det kommet mange gode politifaglige råd, men også altså, du må ta med... Så vi gikk imot opprettelsen av disse kontorene? Det har kommet mange gode politifaglige råd i forhold til hvordan man skal drive Norge AS i stort, i forhold til både beredskap og trygghet. Opptrappningsplanen med vold i nære, stortingsmelding om økonomisk kriminalitet, kriminelle nettverk, unge som begår mye ungdomskriminalitet. Dette har vi gitt midler til norsk politi, både gjennom revidert i mai, over 1,5 milliard, og nå går regjeringen inn og ønsker å styrke det. Så der har dere fulgt faglige råd, men når det gjelder opprettelsen av småkontorer, har dere ikke fulgt faglige råd. Hvorfor ikke? Det er mange ulike typer råd man kan følge. Det vi har lyttet til, særlig knyttet til det med de kommunene, det er det kommunene selv har ønsket. Og dette er viktig, og jeg skal ikke prate ned, men det må jo også ses i en større sammenheng. Altså, Åsheim er opptatt av de små ting, mens vi er opptatt av totaliteten. Så vi styrker politiet i stort gjennom disse milliardene, og så sørger vi for mer politi ute der folk bor. Det kommer til å bli ansatt mange, mange politi nå fremover. Og det er du utmerket klar over, du som er så godt belest og har satt deg inn i dette.
Altså for det første så er det slik at det er riktig at regjeringen etter å ha kuttet i politiet i mange år kom i revidert med noen penger. Det viste seg da at de aller fleste av de som statsministeren stod og skrøta på TV at var blitt ansatt i politiet i august var sommervikarer. Noen av dem ble forlenget ut året riktig nok, men det betyr at det er færre politifolk på jobb nå enn da dere overtok Justisdepartementet etter Høyre. Men la oss snakke om disse kontorene som de gikk i valg på. Er ikke det et seier for demokratiet? Jo, politiets fagfolk ville kanskje ikke det alltid, men kommunene vil det, og velgerne har jo da stemt frem noen som hadde dette forslaget. Dette er ikke en seier for hverken demokrati eller noe annet. Altså, hvis du tar et eksempel. Nå har man lagt ned forebyggende enhet på Nedre Romerike. Det er Lørenskog og Lillestrøm kommune. Der er det nesten like mye ungdomskriminalitet som det er på Oslo Øst. Hvorfor gjør man det? Er det fordi politiet ikke mener at man trenger det? Nei. Det er fordi politiet er nødt til å flytte ressursene til å bemanne politikontorer som ikke de ønsker, som ikke er effektive på å kjempe kriminalitet. Men må de flytte ressursene? Det er jo øremerkte midler, hører vi. Og Arbeiderpartiet mener det. Hva sier du? Nå sier jo Bolstad at dette var egne midler til disse kontorene, ja, så du bør ikke flytte på noen ressurser. Nei, men du kan jo for eksempel, i stedet for å da, som Bolstad legger som premiss, da, at hvis ikke de skal ha disse kontorene, så tar vi pengene tilbake. Det går jo an å bruke de pengene på det som vi gjorde i regjering, nemlig ansette flere politifolk. Faktum er at Bolstad selv, da han var leder for politiets fellesforbund, var på... Det var du jo, Sigvind. Ja, da var han på statsministerens kontor. Han var på statsministerens kontor, og Erna Solberg var statsminister, og spiste kake og feiret at vi har kommet til 2 per 1000. Det første denne regjeringen her har gjort, er å gå ned på det tallet og bruke pengene på flere kontor. Da blir det, for det første, dårligere kriminalitetsbekjempelse, men det er også imot det politiet selv sier at de trenger for å få bekjempe kriminalitet. De ansetter flere politifolk, men også la dem bruke ressursene skikkelig. Da trenger vi ikke flere kontorer, da trenger vi flere politifolk ute i gatene. Har du selv forandret mening? Nei, definitivt ikke. Jeg har alltid ment dette. Og hvis man ser på tiltredelseserklæringen min når jeg overtok etter Arne Johansen som forbundsleder i PF i mai i 2013, så står det svart på hvitt. Man skal ha et lokalt forankret politi der folk bor. Det var på en måte den setningen seg der. Men hva har du forstått som Asheim og Høyre ikke har forstått? Nei, det kan jo være at vi forstår det forholdsvis likt, og så er det ulike typer virkemidler for å nå det med å bekjempe kriminalitet, og skal man ta landet i bruk, skal man ha disse kontorene og alt det der, så det kan diskuteres. Men for å komme tilbake til, nå er det ikke jeg som skal sitte og debattere, men jeg vil ta dette poenget. Politikontoret på Hvaler, betjent i Østfold, betjent om sommeren, så var det altså 2 til 3 anmeldelser hittil i år, og nei, der var det ingen anmeldelser, det var på Meråker. Men altså, når det er så få. Hadde det ikke vært bedre om de politibetjentene kjørte rundt og møtte folk? Ikke heng dere opp i disse anmeldelsene. Åsheim var jo selv inne på dette med det forebyggende og Nedre Romerike og det avsnittet ned på Lillestrøm. Du er jo opptatt av at folk skal komme ut og være der folk bor. Ja. Det er vi også opptatt av. Så kutt en del av disse tallene og alt som anmeldes og litt sånn der. De kommer ut der og er en naturlig og integrert del av samfunnet. Det vil vi i regjeringen tro at befolkningen er fornøyd med og opptatt av at det skal være politi der de bor. Og det som er alvorlig er at kriminaliteten også blir mer omfattende og mer alvorlig. Det betyr at politiet trenger nye verktøy og virkemidler. Og det denne regjeringen har vært opptatt av, det er å reversere strukturer i stedet for å gi politiet det de trenger for å faktisk bekjempe kriminalitet. Og det som er skuffende nå er at... Men han nevnte han jo alle de tingene de har satses på også. Ja, altså, de har jo ikke gjort alt feil, men de har altså færre politifolk på jobb. Det er slik at man nå bruker mindre tid på forebygging, fordi man skal bemanne kontorer som ikke har noe særlig besøk. Da er det lov å tenke seg om på nytt, og eventuelt bytte ut regjeringen ved neste valg. Skal det evalueres? Ja, det siste er jo en skivebom da. Det, man må fortsette med nye år. Men jeg skjønner, det er ikke noen valgkamp. Nei, men jeg skal gi Åsheim rett i at det har vært stramt i norsk politi. Altså, rett skal være rett. Det er jo derfor vi har gått inn og bevilget over 1,5 milliard på revidert. På nysalderingen salderte vi bort nesten 1 milliard. Og nå har regjeringen med statsministeren i spissen gått ut. Disse 20 kontorene blir så lenge du er på post. En gang til. Disse 20 kontorene som dere gjenopprettet, de forblir. Definitivt. Sigve Bolstad, statssekretær i Justisdepartementet, og Henrik Asheim, nestleder og stortingsrepresentant fra Høyre. Takk.